Jeg heter Ingrid Vibe, og det vi skal jobbe med nå, det grow og grow i møte med teamet. Dette på et vis film nummer to. Inne på portalen her så vil du også finne en som heter grow i møte med enkeltmedarbeidere, og den kan jo være lurt å se på først. Grow en kommunikasjonsverktøy. Grow en måte å få samtaler som du som leder eller medarbeider i barnevernet har mer resultatorientert. Og grow en måte å systematisere samtaler og møter, sånn at du får gjort det du vil i møtet og kommer deg dit du skal. Og det jeg helt konkret skal gjøre, da, det vi skal gjøre sammen i det innlegget her, det jo at jeg vil beskrive grow-modellen, både med fokus på innramming og fokus på målsetting. I tillegg så vil vi se på hva det spesielt du må tenke på når du jobber med grow i samtale med teamet. Og vi vil også se på noen konkrete utfordringer som du som teamleder eller leder av et team vil finne når du bruker grow i møte med flere enn én person. Og det jeg tenkte vi skulle begynne med at du rett og slett finner et papir eller skriver inn på PC-en din et møte som du skal ha med mer enn to personer eller et team i ukene som kommer. Og da kan jo det være et avdelingsmøte, det kan være et teammøte, det kan være møte med to-tre som jobber med et case med en familie, eller det kan være en prosess eller hva som helst. Men jeg vil at du helt konkretiserer et møte helt konkret, og at du skriver ned litt grann. Så hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg rett og slett stoppet videoen, og så hadde jeg gjort den jobben, og så går vi videre etterpå. Ok? Da håper jeg du har gjort det, og at du nå kikker ned på papiret ditt, og så har du noen punkter på en prat som du skal ha med et team i ukene som kommer. Og det jeg nå skal gjøre, at jeg rett og slett gjennomgår denne grow-modellen som vi har snakket om. Og da håper jeg at du har din samtale i bakhodet når jeg gjør det, sånn at dine spørsmål og din konkretisering bilder som du har i hodet, og eller som du noterer litt, sånn at du på en måte planlegger helt konkret praten som du skal ha. Vi sier grow. Grow jo en engelsk modell, eller en amerikansk modell, som laget av en mann som heter John Whitmore, og som vi har utviklet sammen med norsk barnevern de siste 10 årene. Og vi tror nå at vi har en innramming på det her som passer veldig godt med å være leder eller medarbeider i barnevernet. Og vi begynner jo med G-en, sant? Og på engelsk så jo da G, det står for goal, eller mål på norsk. Og det jo den første og kanskje viktigste fasen som du har når du jobber med grow og samtaler i møte med både teamet, men også enkeltpersoner. Det handler om å sette innramming, formålet, begrunnelsen for samtalen, men det handler også om konkret å se på hva målet med at dere som et liten gjeng møtes, og hva dere skal få til sammen. Så har du R-fasen, da, som vi sier, og det jo fasen som står på engelsk, så står det for reality, eller status på norsk. Og særlig når du jobber med et team, særlig når du jobber med en gjeng, så det en superviktig fase, fordi at ofte når vi kommer inn og skal jobbe med en problemstilling, så det jo sånn at vi ser det litt forskjellig. Vi ser det litt ulikt, og da denne masseringen av det vi kaller R-fasen, eller statusfasen, hva det faktisk som skjer akkurat nå, det en viktig sak. Før vi går videre til neste fase, som da O-fasen, optionsfasen, eller mulighetsfasen da, på norsk. Eller valgmuligheter, som vi også sier. Og da det lurt å se på hvordan vi kan jobbe oss videre. Der det lurt, hvis du som leder lener litt tilbake, stiller spørsmål, få de andre til å reflektere, se fremover sammen, og også at du prøver å være litt sånn prosessorientert, sånn at du får folk spill på hverandre. Og der har jeg satt opp noen sånne helt konkrete spørsmål, for eksempel hva skjer hvis vi gjør sånn, hva gjør hvis vi gjør sånn, det noe vi kunne gjort annerledes, hvordan tenker dere rundt den her, det noen som har noen ideer? Og dess mer prosess du klarer å få til da, blant folk alle sammen, dess bedre er det. Når vi kjenner på at vi begynner å ha bestemt oss for hva vi gjør, så vi over i neste fase, og det den konkretiseringsfasen. Og akkurat på samme måte som når du snakker med en enkelt medarbeider, så det da lurt å se tilbake til hva vi bestemte oss for i G-fasen. Hva var det vi sa at vi ville oppnå, og ta en sjekk med på en måte, har vi fått det vi skal. Og i tillegg å oppsummere og sette mål, hva vi gjør fremover. Hva går vi for? Vi helt sikre? Hvem gjør hva?
Har vi noe delmål? Er alle enige om det her? Det er på en måte spørsmål som er viktig. Sånn at når du går fra møtet med hele gjengen din, så tenker du at det ser ganske likens ut inni hodet til alle sammen, og at man har forventninger både til hver enkelt medarbeider, opp til deg som leder og til hverandre, for hvordan man jobber videre med den saken. Og da tenker jeg at du skal få en liten refleksjonsoppgave til. Og det er rett og slett det å sette deg ned med denne samtalen som du bestemte deg for, som du skal ha med teamet ditt, og så se om du vil skrive opp noen spørsmål. Konkrete spørsmål som du vil stille i de ulike fasene, og da bruker du den GROW-modellen som er godt. Så det tenker jeg, hvis det har vært det nå, så vil jeg stoppe videoen, og så vil jeg ha gjort det. Da er du ferdig. Og da håper jeg da at du har et spørsmålssett på arket ditt, sånn at da er du klar til å gjennomføre denne samtalen som du skal ha med teamet ditt. Og da er det den siste oppgaven som jeg tenkte jeg skulle gi deg. Og også her så hadde jeg, hvis jeg ville vært der, da bare stoppet videoen og så reflektert litt og jobbet litt med de her spørsmålene som jeg har. Og det første spørsmålet, det er jo hvilke konkrete møter med teamet ditt skal du ha fremover, der du kunne ha brukt GROW. Og jeg tenker også at du kan tenke litt på hvordan det her vil kunne utvikle ledelsen av teamet ditt. Og hvilke konkrete utfordringer du opplever du som leder har når du møter teamet ditt. Og det siste spørsmålet er jo da hvordan du tror, hvis du bruker GROW, at du kan møte de her utfordringene enda bedre da, ved bruk av GROW. Så hvis du bare stopper filmen en siste gang, og så tar du og kikker på de her spørsmålene. Da håper jeg du har gjort det. Da begynner vi rett og slett å gå inn for landing. Da håper jeg at du har fått både reflektert, tenkt og ser at du har litt mer oversikt over hvordan du bruker GROW i møte med et team. Her ser du også noen referanser som du kan bruke hvis du vil se mer på det her. Tusen takk for meg.